Ståle, gratulerer. Takk for det. Kjempeartig. Jeg har vært med på det en gang før, og det er topp å vinne NM på junior. Det er målsetning nummer én for året, og så er det kjempeartig. Måten vi gjør det på, å score litt på overtid og sånn, det er helt enormt. Si litt om matchen da, for at det var ikke den helt store første gangen av noen av lagene, kan man si. Nei, egentlig ikke. Jeg synes på en måte det er kanskje Brann gjemt over bedre enn oss i første gangen. Vi klarer ikke å etablere et eget spill, og vi er litt uryddige. Men det er mange nye som spiller sammen igjen, og så er det vanskelig å få til noe. Men jeg forventet mer at vi holdt tak i mer ball og sånn, og det klarte ikke vi. Men så snur kampen i det litt i andre gangen, og det er... Og hvorfor det blir sånn, det er vel noen grep fra oss, og plutselig at Brann kanskje blir litt defensiv dem og kanskje skal ri på 1-0. Men vi skal ros for de guttene at de tar tak i det, og positivt går ut i andre gangen og tar tak i det, og så vinner vi til slutt fortjent, synes jeg. Noen grep fra dere, så ja, du hever inn på noen friske ben ganske tidlig der. Ja, jeg gjorde det. Vi visste jo at vi hadde Ole Kristian og Kim som er bortimot 100%, og de kommer jo med en annen dimensjon i forhold til gjennombrudskraft og sånn enn dem vi har på banen. Så det ser du at det hjelper oss selvfølgelig, men de har mye igjen dem også. Og så har også laget en del å gå på, synes jeg, for de vil vinne i dag, men alt i alt er det selvfølgelig viktigste å vinne. Lang sesong, mange ettermiddager på treninger på kunstgressen her, og da er det ekstra deilig å få sånn belønning. Ja, absolutt, absolutt. Det er mange lange dager og sene kvelder og turer og sånn, så jeg fortjener guttene etter hard jobbing, og absolutt. Og så gir det også inspirasjon til fire siste Next Gen-kampene som vi har igjen, så vi er ikke ferdig ennå. Ikke er ferdig, så vi tar litt på det på tampen da, siden du nevner det selv. Det er ikke mange dager til Aston Villa, og hva betyr det her for det? Nei, det er, å vinne fotballkampen er alltid positivt, men nå må vi nullstille oss, og så må vi restituere godt, og så reise ned dit, og så ha trua på at vi kan ta poeng fra Aston Villa. Fair med måte. Det skal vi.